Ja. Vi snakker om himmelen. Himmelen. Jeg har ta trygg og ta fullvisso at ut fra Guds ord, ut fra det som Gud selv har sagt, at de som ferden undan okkon, de langt nu tja Jesus og i himmelen. Ikke og i opprørsnar likame, til opprørsnar innar morgon hever ikke veri enn, men de her, og i andanon, salene, og de innere menneskene. Her det langt nu. Herre Jesus, bid om å sikne at han som hikker og lustheters ned, bid om at dette må være til ukkan og til styrke, for i øyne kvann som lustar, og i Jesu navne, og salva med til Atosa. Amen. Johannes 14, fra 8. Læt de ikke tykkere hjärsta være euregva, til tryggva av god, trygg vi øysen ja med. Og i fægers munns huset mong rygmannshus. In my father's house are many mansions. A mansion til ein villa, men ta føreske året fyrir til rygmannshus, til et gigantisk kompleks. Et rygmannshus og en villa, a mansion, til et lite slott. Og i fægersmunds hus mong rygmannshus. Om det var ikke så, vil jeg haft sagt tikkun. Jeg færre at fire byggva, et sted til tikkara. I go to prepare a place for you. Han færen undan av fire røyga fire byggva og et sted til okkara. Systekelig til okkara. Og om jeg færre og fire byggva et sted til tikkara, vil jeg komme attur og mottaka tikkun til mun sjåls. At her som jeg her med at tid vera øysene. Jesus færen til himmels. Han lytter opp, at når han røys opp, og skudj tåg med til honom, og tåg han bortstur fra aksjon torra. Ja. Og han sier han færen av fire byggva, fire røyga, fire byggva, og et sted til okkara. Og så vil han komme attur og mottaka okkon til sin sjåls. Og da vi leser oppenberingene, så dette ikke sånn avgrått. Vi synes ikke at Jesus skal komme attur, det skal være 1000 år rydde, men så skal det enda, og så han allmenne dømeren, og medan han liver, ta han livsdagen, så ser Johannes en nødja gjør og en nødja himmel. Og ta kommer evenløgjen. Ta kommer evenløgjen. Men taie og Paulus tåsar om Jesu atterkomme i 4 Thessalonikerbrev 4:13-18. Så det Jesu atterkomme nere hjørna, og så blir det 1000 år rydget, og ta Jesus kommer, så kommer til høyla av vinen, ta tåsar Ezekiel 14 om, at alt til høyla kommer vinen ta, til de som ferdig til himmels, til Peter og Jakob og Johannes og alt til høylav, og til gamla testamentlige høylav. De kommer attur ta, og tar få de sutt opprøsnar likam, sutt durdar likam, sutt evige durdar likam. Ta opprøsnar, vorst du. Tar likam kvile enn hjørne, men vera fraverande fra likamon at vera tjaverande til herran, ta for at lesa. Det at vera tjaverande til herran. Du fært ulika med noen som kristen, så fært du whoops opp etter. Som det kett opp til Jesus. Her som han Ja. Så omma moen som døg i 2008, hun var tryggvande, vi bau sammen, tog alltid manna og kod sammen, arve for å sove. Ikke alltid, men ofte han. Takk og manna og kod gau. Kan du lese det for meg? Om du er 6 fors. Hun færen heim til Jesus. Færen heim til Jesus. Ja. Halleluja. Hon var så øynfølt, varst du,
Abbe døy 74. Hon fortalte meg det hemmelige. Ikke forteller det for nøkron, men ta jeg bygge, så bygge Jesus holdt seg Abba. Holdt seg Abba. Det holdt seg Samuel, du vet det. Hon var så øynfølt på den måten. Jeg mener altså, du vet. Hon ber til Jesus hørte henne, hun kunne ikke snakke i Abba til han hørte henne ikke. Men næst før han Samuel, holdt sånn fra mer, du vet. Det er nok så stort til alltid. Det kan bli trofeste. Ja. Øynfallende og trofeste. Halleluja. Jesus kommer etter å mottake oss til sin kjøls, at her som han her skulle vi også være. Og så det her vi til Nudja Jerusalem som kommer ned i himmelen, og åpenbart skal det komme ned av hjørene, men det ok, så at Jesus fyrir til himmel, altså fyrir bygger en sted, og de som fyrir undan, de fyrir opp her, men til øyndelig at tog så skal han staveren, Nudja Jerusalem, komme ned av hjørene. Finner seg slag? Det man lukka mykje. Om til her oppe, eller her nere, til vil være her som Jesus, her som lampe og god Her vil jeg være. Hver til her oppe, hver til det var flere man lukka mykje. Ikke snakk om det. Ikke gjøre noe større mal ut hui, trånga tuttning. Jeg var bare til at det som fer undan nu, til her som Jesus han ikke kom nyr enn. Men øyn til at kommer han nyr, og ta være tusener av rujtje. Og så skal Nudja Jerusalem, som skrudd som en bror for ektamannsøyden, komme nyr. Halleluja. Ja. Og her skal det bygge ved Jesus. Varst du ta i Paulus hever trøst, ta i han fortalt om hvordan opprøsningen og bortrykningen verur. Opprøsningen først, og så bortrykningen, tjups, ta i Jesus kommer, og så kommer han nyr, varst du. Ta han fortalt om det, så sier han blir det trøsta for annan ved hesten åren. Hette trøsten. Trøsten. Ja. Hatta var altså introduksjonen og ta første punktet. Jeg skriver 20 punktene i år, så det kan være for å bli sånn lengt, men lukka mykje, vi kører av. Kanskje mørla minne. Hebreerbrev i 11 og 16. Hebreerbrev i 11 og 16. Hebreerbrev tror en kapittel, hikk. Men nu tror at har etter en bedre lande. Hikk. Vi leser vers 15. Og sannelig om du har hukse om til landet, kven fra at har kommet ut, ta måtte tar hava haft høve til at haft vent atter. Til Abraham og tar som god kattleie han ut ur Kaldea, til Kanans land. Og han fylte. Som sa han hinn avkjønnelige stendet om Moses. Men tar døy jo utan at arva det som tar tro, det som tar sau, jo, ikke her, tar døy jo utan hava seta. Men tar døy så og fyrir så og finker det i himmelen, skjønner. Men så stendet det vers 16, men nu tro at tar etter enn betre, og tar her vit. Nu tro at tar, det vil si, det tryggvande, tro etter enn betre lande, det øynon himmenskun. Vi tror etter enn himmenskun lande. Lande. Country. Kvarsvegna god ikkje skammast at vera kalla vår godtorra. Tui at han hevur fyrirbyggve til torra ein sted. For he hath prepared for them a city. Eit sted et plass. Men ein sted hvor en bojur. Ein større bojur. Han hevur fyrirbyggve. Han hevur fyrirrøyga til okkara ein sted. Til Nudja Jerusalem, som vi tås jo om, til himmelen, til evenløgjen. Kalla det hva du vil. Det synder innvikla. Men ikke tau, det ikke tau så innvikla. Det ikke tau så innvikla. Slett ikke. Jesus ferdig og fire røyker en sted til okkara, og så skal han komme atter og take okken til søyn. Og fra til stund skulle vi være tja honom. Merker alt og. Så ta Jesus kommer atter fra til stund vi alltid sammen ved honom. 1000 år gjør, så den allmenne daumeren. Her vil ikke være dømt,
Det är den söjten upprörsningen. Tar du så att de syndaren upp och får synda om till eviga glätan i eldsjøvnen. Men vi skulle fra til stund ever be with the Lord. Ever alltid. Han färdig, han är fyrbygg och en städlockare. Nu tror att har ett bättre land, bättre än förjar. Bättre än det bästa land jag gör. Och ett himmelst land. Kvars vägna god inte skammast över att kalla vår god torra, tog att han hever fyrbygg till torra och en städ. Och därför att jag läser om till han utja Jerusalem. Halleluja. Hatta vers nummer 2, nu kommer nummer 3. 17 Korint 5. 17 Korint 5 skal jeg sige der. 8-8, hør her. Så jeg vet at om okkara jæriska hus av hesum tabernakle, okkara jæriska hus av hesum tabernakle, okkara jæriska tabernakels hus, kunne du som sagt, var uppløst, om hetta var uppløst, og ta verda tjokken ötlun. Her var vi en bygning fra gode. Et hus, da han sier et hus, så det likame. Et hus, gjørst vi hånden, vitt og i himnonen. Vitt og i himnonen. Så du 18.000 rujje, 18 og alt, så kommer evenløgjen. Evenløgjen. Og til her fram vi koma til sørst, vi skulle tjokken 1000 rujje, råa vi Kristi av hjørne, at han opprøstna. Men tog sier han, fra hese stund skulle vi ever være vi hånd, vi være sammen vi herran. Ever, alltid. Vi har et hus evigt og i himnonen. Evigt. Tog at og i hesun stinja vid, innelega tråande av være kladder på vi okkara huset som fra himne. Vi tror at være kladder på og i leten. Fra i erve av, tog det på. Vi okkara huset som fra himne. Om så være at verande kladder vi skulle øyvera funner nakner. Det man føler seg forgångelian, at vårt alt gjør hus i stand, 3 år siden, så man at gjør i stand. Jeg spoler tøvne, næsta sommer så det grønt, alt for fært, nu det blitt 20 år eldre, ta sast av meg. Nu skal jeg til tannlagna næsta torsdag. Jeg føler ilt her. Vi så utrolig skrøypelig. Men vi tror at det var evigklatt, vi en evigen, og det er godt lov okkon. Vi får det, vi som i Kristi. Vers 4. Ty jeg vet som og hesum tabernakle, stinja. Vi stinja. Vi biva. Stinja. Verande tinkter. Vi tinkt. Og hesum tabernaklen. Vi tar sorg. Vi tar stinjan. Ikke fyrir til at vi vil du være kladder av, men kladder på. Vi vil ikke være kladder av, men kladder på. Vi vil få det av ja nu, skjønner. Vi tror det. At deilig løgje måtte være svølter opp av løyve. Det det her, som man mener vi. Deilig løgje, forgångelig løgje, deilig løgje, måtte være svølter opp av løyve. Vi tror å få det av ja, men det bor langt ui okkon. Det i trunne, det i andanen. Anden som bor i økon, han kommer livet evigt. Og etter deilige likam skal ruse opp, og være uiklatt dult, og være et forgångelig likam, og et evigt likam, som omgang til døyr. Øysten likam. Minst til det. Vers 5. Nå han som hever virka okkon fyrir sjålt hetta sama, god, som øysten hever givet okkon pant andans. Tog vi alltid sannfører, vitande at medan vi heima og i likamnon, vi fraverande fra herran. Medan vi heima og i likamnon, hesen likamnon, vi fraverande fra herran. Det vil si vi ikke fysisk sammen vi noen, men vi har hans anda, han tjåkon og i andanon.
Vers 6, tøy vi genga vi trygg, ikkje vi skoan. Så er det vers 8. Videre sannfører, sier jeg, og viljoer heldur at vera fraverande fra likamnon, og at vera tjaverande til herranon. Det vil sija, at tar vi færre eures likamnon, ta vi hver vi ta? Tjaverande til herranon. Så Omma som får heim i 2008, hon tjaverande til herranon. Tjaverande til herranon. Og Abbe som får heim i 73, eller var det 4, jeg var ikke, jeg var så pikkelig til ta. Han tjaverande til herranon. Nu kunne det klemmast og mossast opp i himmelen. Som det så galt det vilja, eller ikke, jeg var ikke ansvarlig. Det mer lukka fort. Teg om det. Ja, at vera fraverande fra likamnen, til vi øren å være tjaverande til herranen. Vi tror å være fraverande fra likamnen. Viljoer heldur å være fraverande fra likamnen. Hesen likamnen altså. Tjaverande til herranen. Halleluja. Det underfullt, skal jeg si. Jeg ble små glæver bare av å ta som dette. Ikke sørst, man blir glæver. Så det nummer 4, det Filippe brev 8:23. Her sier Paulus nekka det samme som det siste som les. Filippe brev 8:23. Du at jeg jo i trondjeng, og i mittel tvetja luta. I trondjeng, han krostur, han toaver krostur i trondjeng, og i mittel tvetja luta, i mittel 2 luter, 2 ting. Hevande tråa at færa borstur, og a vera tja Kristi, som nekk betre. Ikk? Hevast dette at vera verande i kjøtenen meira nei turveligt fyrir tikkun. A vera verande i kjøtenen meira nei turveligt fyrir teg som Paulus tante. Filippe månen, Efesus månen, Galatara månen, Romveren og allen månjøten som han stående. Det var meira nei turveligt, men han var i trondjeng mittel tvetja luta. Og han tråa i affæra borstur, og a vera tja Kristi. Det vil si at før han borstur, før han ur likamnon, hver var han så? Tja Kristi. Så du som gammal nu, og hever livet til liv og i Kristi, og frelstur, du kan glede deg til at færre ur likamnon. Du tar først tjups, opp etter som rakett, og så tja Kristi. Døylta. Amen. Ein som var dejan og der, og tror jeg for svups opp etter, det var Stefanus. Han skulle akkurat støynast. Han vittna for dem her jøtunen, det som svaklig jøtunen her, jøtaranen, som var herdeir, som hadde vreka Krist, som hadde dripi han og ditten og datten, og bæra det vårt mordarisker, fotler i hatri og ditten datten. Det gjerninger av apostlarna tjej, skal jeg si at det fra Fyraltrus. Og ta i der hørt og hese ting, var du tar skorner til hjärsta, prikar til hjärsta, skorner til hjärsta, og tar grusla og imot i hånden vid tonnensøynen. Men han, Filippus, verande fotlur av halkaandanen, hukte opp, støvfastligane, inn i himen, og sa dård Guds, og Jesus standande vi høyre hånd Guds. Hvor stod Jesus her? Alle ærestene leser du til at han settest. Vi høyre hånd Guds settest. Han sitter her. Han hever sitt sete her. Sin domstol. Han sitter vi høyre hånd Guds. Det stender ikke Matteus 28. Han settest her. Men her sitter vi til at han stender. Vet du hvor Jesus stender her? Tog jeg Filippus, når Stefanus skulle støynast, og han skulle dodge om en annan minutt. Og så får han svups opp etter. Og så skulle Jesus takke mot honom. Jesus er langt røst seg. Jesus gledde seg til at mottakke han. Takke mot honom. Det var tog han stod her. Standand vi høyre hånd Guds. Og vers 6 og sier Jesus ikke himnanar åpnajar, og menneskesonen standand vi høyre hånd Guds. Han stod her. Legg merke til han stod. Du vet hva det merker. Det var til at han skulle takke mot
Stefanus. Stefanus blev så støynavur. Vers 6. Ta røpt og tar ut vi herre rødt og stappa av oss i øyro, og runno på han vi øyne samljøve. Og kasta av han ut ur stegen og støyna av han. Og vittnen lødde sånne klæger nyer vid føttene av en unge mann, hvers navn var Saulus. Han blev så frelster opp for navnet Paulus. Du kjenner det her. Her dør så Stefanus og fyrir opp til Jesus. Og Jesus er langt gjør så klar til å takke med til honom. Halleluja. Så det nummer 5. Og til 4 tess, 4, fra 13 til 18. Men jeg vil ikke haft tykken at vi er avvidande brøver. Vi vil ikke tøymen som sova. Hver sova? Det de som fer undan nokon. Det likamene til dem som sova. Hva svever til likamene? Det vil si at de som sova, det de som deg. De som ikke langt her i middel nokon. Det de som sova. Men det sover ikke mer enn så at det stadigvæk sannhet som Paulus sier, er å være fraverande fra likamene, er å være tjaverande til herren. 17:5, 8. Men for okkon sova de er ferdig gjørende til sova. Men de er jo til herren. Det vil si at de likam sova. At det syrkje ikke enn til en så ære som har omgå vevn, så er det heter akkurat vevn. Så hvis vi vil hava bare akkurat vevn her i her som jæreska løyvnen, så vi det av öllum mannen mest vesalige, sier Paulus. Så vi det av öllum mannen mest vesalige. Nei, vi hava akkurat vevn, hun fyrir oppetter, tvørstjøkken himmelen, heim til Jesus. Kanskje mordla minne. Vers 14. Tog at vi tryggva at Jesus døy og røys atter, enn ta så tøyrøysene som sova i Jesus, vil god føra vi honom. Tog at dette sier vi tikkum vi år i Herrans, at vi som er av løyve, og vera verande fram et komo Herrans, skulle ikke komme fyrre enn tøyr som sova. Vi vil ikke fyrre enn tøyr som er fern undan nokken, som er deg, at det ikke langer er i ligamnen. Tøyr vera fyrr, han tåsar her om opprøsnaren der morgon, Herrans atterkomo. Vers 16. Til at Herren sjálfur skal ståja nyer fra himne vi øyne raupe, vi rød høvus angelsins, og vi lure gods, og til deg og i Kristus skulle rysa fyrst. Så skulle vi som er og løyvi og er og etter, være rikt opp, saman vid tøymon og i skudjunon, at møte herranon og i luftene. Og så skulle vi vera tja herranon. Hvers vegna troste hver annan vi heson åren. Jeg heter Mikkel Trost. Ja, vi sier ikke, vi er ikke som de som onka vevn heva. Vi heva vevn. Og vi vet at det er fra tusen langt jeg vil lise at de som er ferdig undan, de er ikke herranon, men tar likam svevur. Men tar Jesus kommer atter, så skulle de og likam av tøymen som er deg og Kristi ryse opp. Men tar herren kommer nyer, ta er det egentlig vi og noen her, og i andan. Men tar så opprørsen hentur, ta for tar ande og sval nyer, og i tar likam, og ta vera tan evia, nudja evia veran som det tar vera gjør til, og de får sutt opprørsna likam, og de får vid øysene ta i til henter, og så møter vi herren i luftene, og så kommer vi ned av hjørna, og så rår vi da hjørne ved Kristi 1000 år, og så ut skal øysene nudja Jerusalem komme ned. Og at han til evenløgjen. Vi får lese alt dette her. Vi fortsetter. Amen. Åpenberingen 6, 13 til 15 og i Jesu navnet. Og øyne av tømmen eldst og tøk til åra siande vimme. Hvet er det heser som er og kladder i kvita skikkjur? Og hver han kommer tøyr? Og jeg sier vi han, Herre, to vorst,
Og han sier til min, heser tøyr som kom ut ur miklare trangslo, og hava tvei sunnar skikkjur, og gjørst her kvitar og blaue lamsins. Hever du gjørst her? Det har vi. Og i blaue lamsins, det er bæra Jesu blau som kan vaska borstu tunna sint. Det kan ha borstu fullstendig henne. Tvei sunnar skikkjur, at två av tira vaska. Vaska syndablettnar vekk, så skikkjan kvit og Jesu navn. Vers 15. Tog tar framan fyrir hasete Guds, og tjene honom det og natt, og i templi hans herre. Og han som sitter og hasete noen skal dvöljast torra midlun. Hver så tempel hans herre her? Og himmelen alltid. Det ikke kommet nyer. Her åpenberingen skjei, her nutja Jerusalem ikke kommet nyer av hjørne. Nutja Jerusalem kommer nyer av hjørne, øyne for. Men hese her det som langt deg i Kristi, det har vært sånne forfylkingar. Og marst høyrar og i tusundavvis dripen for trunna. Det har vært 100.000 kristen dripen året nå alltid. Marst høyrar rundt om hjørna. Det så øyelig forfylking. De langt nå i tempelet Guds, og tjene honom her. Halleluja. Vi tar ikke større for det, ikke at Iva stod i, vi tar Guds år. Jobb 8. Jobb 9 skilta. Sjalt Jobb visste det, at han skulle sutja god at likan var borstutarst. Og han tossar at han åtte en løsnare. Han tossar profetisk, varst du her, Guds ande talar øyne, varst du. Jobb 9, 25-26. Tog at, varst du, Jobb har mistet alt. Han sier at trutje viner kommer her og sitter her, og så sitter der og tia i en vik, og så åpner der munnen, og det bare skvalter der sida. Og tar bare letja støy når man har byrå, men så kommer han så troar jottan. Han forsværer seg. Og han tåsar om til at han er en løsnare som lever. Og en løsnare, my redeemer liveth. Ja. Og Jobb 9 fra 25-26, til at jeg veit øysene. Hva stod det? Jobb sier til at jeg veit at løsnare må en lever. Han lever, han røyser opp, han lever. Og at han skal standa av henne 17 deg oppi av hjørene. Han sier egentlig her av henne 17 deg av efstadi, henne 17 deg og i øyntal. Det kommer en dæver her som løsnare hans er, løsnare moin, løsnare Jobbs, skal standa oppi av hjørene. Han skal komme nyrater. Han sa føtter skulle standa, stuja nyra oljefjallet og livenfjallet. Så sier han, og hauast etter moina hau, ormar øye hetta likam. Sørst du? Han døyr, og så vil hauen fyrst øyt, og så etter ormar hans likam, og gjør den i grøvene. Tau og i munnen kjøte skal ikke ha god. Han skal øyne ruse opp. Av opprøsnaren av måtene, så skal Jobbsa kjøt ruse opp, og han skal suttja god, som ta skal standa av hjørene, ta henne komme nyer. Og så skal han suttja han her. Opprøsningen skal henta, Jesus kommer nyer, opprøsningen, og borstrekningen som møtast vi i himmelen, og i skudgen, og i 4:13 vi løste Janne, og så kommer vi nere av hjørene. Nere av hjørene? Ja, vi kommer nere av hjørene da. Det det som stender i åpenberingen 20, det vi ofta snakker om. Ta byrja 1000 år ikke. Det stender på en tatt og tar skulle rå vi hånden i 1000 år. Men så i ødels nere så skal nutja Jerusalem komma nyer. Halleluja. Hatta var 8, nu får jeg lesa nutjo. Nummer 9 som jeg skriver nyer, var jeg har bare valgt akkurat, jeg visste ikke, det kom bare ui meg, for jeg tog som himmelen i morgen. Og så det en rikva av ting man kunne haft nevnt, men jeg bare, det som kom til munnen, det skriver jeg nyer, og det ble til 20 her. 20 skriftstøv. 17 Samuel 12,
23. David åt en son, han synta i en öliga synt, han sa en av väkra konu Uria, och Uria var en herrmäver under David, och David sände på till herovastan att sätta Uria främst, så att han döje, och så driver han hår vid konu hans här och öjrens son. Och Natan profeter, han konfronterar han om det här. Och David vänder om alltså. David, det här man har, David, han är färdig till att vi har ett vårt kött som syndar, men det inre människa. Det inre människa. Det vill livet till gode. Som Romarbrevet ofta Romarbrevet 8 tosar om. Men det är 17 Samuel 12 vers 23. Så det här att Batsheba hon öjer den sonen här, och han blir sjukur, och till det som Natan säger att sonen skulle dödja, och han dör så. Och David fastar en höjland där och ber Gud låta han leva, men han dör. Så säger David här, och i 17 Samuel 12:23, men nu och han deigur, hvers vegna skulle de fasta? Kan jeg føre han til bækaratter? Nei, han kan ikke føre han til bækaratter. Så sier han, jeg skal fære til hansara, men han skal ikke vende atter til moin. Det vil si at sonur David var færen heim til gods, tog han var avkommet av en høylave manne. Høylave manne, det var en sintar. Du hikker bare på, du fokuserer bare, det er så rann jeg som fokuserer bare opp på fattelkjønne manne. Det skal du ikke gjøre. Det skal du ikke gjøre. Så sørst du bare til. Hvis du vil ikke bare hitte etter Paulus, nei, Petur, han er nok det Jesus trodde jeg for. Petur kan ikke brukes til noe. Jo, Jesus fyrirgav noen. Og innsette han atter i tjenest, minst til det. Hvis Jesus er fyrirgivet der, og innsette atter i tjenest, jeg lett jeg så si hva jeg vil, ja. Jeg kan ikke det samme. Moses, han dreper en mann. Det er overvilja mann drap godt nok, men han dreper en mann. Men herren brukte han allikevel. Sjalt Paulus stod for støyningen av Stefanus. Men så sier Paulus at Jesus valgte han for at vise sina nøye. At Paulus skulle kjenne til å vite til selv at hvordan stora synd han er finnes fyrirgivet, for at han kunne erfære og smakka nøyene, så at han kunne ta seg ut fra erfaring, ikke bare teori. Og det er vel signa, ja. Vi har ødel synder, vi har ødel synda. Ødel av synda. Rom 23, la deg lukka lesa det. Atler har synda. Atler menn. Det vil si også kvenn menn. Staklander. Rom 23, til at atler har synda, og det kommet til korst av Guds stort. Det kommet til korst av Guds stort, det står også. Om du vil virkjenne det til øy, det er et problem. Men her sier altså David til at han kunne ikke føre at sånn at du her til sånn, men han der skulle komme at han skulle føre klansere. Og hva er det? Det er ikke helvete. Ikke hans er føre. Nei, vi som tryggva, og vi som fylgja herren, vi som løyte hans herren nøye, og vi som gjør akkurat sinter, vi som enger akkurat sint, og tryggva herrens lyfton, vi som fylgja lampen, vi er jo Guds folk, vi er det høyla også, og vi færa øyn der, vi skulle færa her som Jesus er. Halt ut. Amen. Så er det, skal jeg sige, du må hundren hoppa an iver her, jeg vet ikke hva feil er det. Men det er, ja. Han vil släppa vi alltid, vet du. Han är välkommen.
Ta I borstrykningen være, så kanskje halvtid og I skinner jo henne, så kommer vi hundren. Lukka mykje. Det åpenberingen 21 for å lese atlan kapitlen. Halt nu fast. Halt nu fast. Og du finner først King James så åpna til så I 344 Nya testamentet. Og Jesu navnet. Og jeg sa en nudjan himen, og en nudja gjør, til en første himen og en første gjør var gingen under, og det var ingen sjekk hvor møyra. Sørst du, og I oppenberingen nudjan kommer Jesus, og I oppenberingen 20 første opprøsningen. Og I fylgje av henne borstrykningen, hun var ikke fyrr, borstrykningen var ikke i det. Borstrykningen verur 18 av trångtene, ta kommer Jesus, og ta henne første opprøsningen. Og vi som og aløy, vi skulle ikke være fyrre enn de som sova. Det løser vi her i 4.13 latjan. Det vil si at de som sova, de rusa først. Og så vil vi riktig opp sammen med tøymon. Og så kommer vi nyretter. Hvordan og kvært og små detaljer, det vet jeg ikke. Men det står det høyla at han må ha rett. Åpenberingen 21. Og Johannes sa hin høyla sted, Nudja Jerusalem, kommande nyer fra gode ut ur himne. Fyrbygven som en bror, skryt for ektamannes øyne. Og jeg hørte en mikla rødd ut ur himne, siande. Soi, tabernakel Guds tja mannen, og han vil byggva tja tøymon, og de skulle være falkansara, og god sjálvur skal være tja tøymon, og være god tørra. Og god skal torska bort rødt tar fra egen tørra, og det skal ungen deie, det skal være ungen deie, møyra. Og heldur sorg, eller grater, og heldur skal det være nokko poina, møyra. To henne fyrre lotener gingner under. Og han som sett opp i hasetten og sier, «Soi gjer öll ting nudj». Og han sier vi med skriva, til at hese årene sånn og trofast. Og han sier vi med til gjørst, «Jeg alfa og omega, byrjanen og enden». Jeg vil djeva honom som tistor av kjeldune av lufsinsvattne, fyrir åndsje. Jeg du drukk her av. Han som ivervinner skal arva allar loter, og jeg vil være god hansara. Og han skal være sonur moin. Men hinn øttafotlo og vantryggvande. Vi ikke to vantryggvande. Vi to en tryggvande. Og hinn anstigjeliu. Vi to ikke en anstigjeliur, sodomittur, og i græsagæri og eulasøko. Og myrarar, og hårkadlar, og gandakadlar, og avgodadirskarar, og allir lignarar, skulle hava lotsøyn og skjeggvinnun som brennur vi eldi og svavle, som hinn annar degin. Og det kom et mer øyne av de skjei ønklene som høtte hinnar skjei skalenar, fotlar av de skjei sørste plavene. Og tala vi med siande, kom hier, og jeg vil søgna til brorena, voiv lamsins, til okkon, til kyrkjan, til møgnjøyden. Og han bær med bursdur i andan til et mykje og hot fjall, og sunde mer handa mikla sted, hina høylavo Jerusalem, støyande nyer ut ur himne fra gode, hevande dård gods, og hennar aljaus var lukt øyne støyne, mest dyra bærun, enn ta lukt øyne jaspis støyne, klart som krystall, altså det er ljus i stedet, det er klart som krystall, og hei mur, miklan og høan, og hei 12 postur, og vi posturene 12 ønklar, og nøvn skriver her også, som nøvnene av henne 12 attargrøynen Israels badna. Og Estur søyne 3 postur, av Norr søyne 3 postur, av Sor søyne 3 postur, og av Vestur søyne
trúpostur. Og muren av stegen hei 12 grunnvallir, og i tøymon nøvn hinna 12 apostla lamsins. Og han som talar vi med hei og gilt rør til a mata stegen, og porstenen tjånen, og muren tjånen. Og stavren ligger færhintur, det vil si fyrakantaur, færhintur, og longden øns staur som brøyten, og han mata i stegen ved røren, 12.000 stadier. Det så lengt som fra Israel til Spania. Det brøyten av honom. Longden og brøyten og hatten av honom jo jævn. Og til tessa til stavren som fyrkantaur skal kunna standa av hjørene, tøyer hjøren fløt, og det gatt ner. Hon fløt. Longden og brøyten og hatten av honom jævn. Heter han fyrkantur som kommer nyer. Heter han fyrkantur som kommer nyer. Og han mata i muren tjånen 844 alner, samsverande vi mata tja manne, ta tja ønklen. Og byggnavren av hans mure var ur jaspis, og stavren var rønt gull, lukt vi klart glær. Rønt gull, lukt vi klart glær, klart glas, men gull allikevel. Hetta som Gud skapt, hetta som Jesus skapt lokkara. Og de som færne undan, de langt her, men de skal ikke komme nyer og være her tjåkon. De skal renna saman. Men utanfor hans dagen slipper ikke de vannhøylav. Og de som de høylav, til de som i Kristi, det bare ein sann og høylaløy til den høylaløy som Jesus hever, liva ut i sin løyve, og giv i okkom. Det den øynaste sanne høylaløy som finst. Det vi trygg var Jesu Krist. Hans har fullgjørda versk. Ja, og grunnvøtlen av muren av stegen var skrutter vi allsins dørabærens døgnen. Hin første grunnvøtlen var jaspis, hin annar safir, hin tredje en kalcedon, hin fjerde en smaragdur, hin femte sardonyx, hin satte sardis, hin kjente krysolitt, hin åttande beryll, og hin nudjende en topas, hin tujjende en chrysoprasus, hin 11. en hyacint, hin 12. en amethyst. Halleluja. Og de 12 postene var 12 perler, hvert øynstakt postur var ur øynar perlu, og strætti av stegen var skurst gull, som var ta djøgnun skidje glær. Og jeg sa ikke tempel og junnen. Så stod, her ikke tempel knappliane. Til at Herren god allmåte og lampe jo tempelhansere. Ja. At det. Og stavren hei ongan tørva saulene, og heldur av mannen, skoino i junnen. Til at Guds dord lustna i han, og lampe ljøshansere. Så nek skoiner Jesus og god. Halleluja. Og tjaunar av tøymen som frelst, skulle gengå ljøshansere. Det var det frelst, og tjaunar av tøymen som frelst. Skulle gengå ljøshansere, og kongar gjerrarenar bera sina dord og høyur inn i han. Og porstrene i avnon skulle ikkje være atterlaten i høver om dagen, til at det skal ikke nått være her. Og tar skulle bæra dord og høyur tjauana inn i han, og det skal ongan hatt innfæra inn i han nekka ting som dolkar, og heldur hvert som helst og virkar øyna anstikt. Virkar anstikt skilta. Etla gjer øyna lign. Best tøyr som skrivair, og i lufsens bauk tja lampen, tutt navn skriva her? Mutter. Halleluja. Mutter. Kom et vers til, men du måtte lukka finna det, slå det opp. Det Lukas 21. Hauast detta, og Jesus faktisk ikkje at andaner underbrottlir i fyrdikon, men heldur fegnest av toja tykkara nøvn oppskriva i himne. Tutt navn oppskriva i himne. Hvordan er det her?
Til tar du teker mot Jesu. Ta han er din frelser, ta du når synder er og borste två er. Og til det så måste du teker mot Jesu. Du måste gjøre det klaran til Jesu at komme. Du måste teker mot Jesu men du erst, men du kanst. Og det er nu, til ikke morgen. Teker mot Jonon, og kom vid lemmals. Halleluja. Her jeg beder om at dette må styrke at han som har lusta, og vet at han opp til at teka tingene i alvara og for å søke til og be til tog som ikke vil gjøre det enn Herre Jesus, som ikke frelster, som ikke klarer. Vi kommer til å søke til med en tog er ned, med en nøye tog er, med en tog er til å finne, at han må vende om og teka med det her, og bodja som du knø og teka med det til frelser. Du er fullgjørt verk, du sier til fullgjørt av krossen, du er borg akkurat sinter, men det er det de som teka med det her. Du sier, ferdig ut om alle heim og prætisk gledebåskap for i ødel skapningen. Han som tror og vil døpter skal være frelstor. Det er han som tror og vil døpter. Du måst tryggva. Du måst tryggva. Men han som ikke tror skal være helt dømter. Tror du ikke vreka du, og tror du ikke vil ikke takke med Jesus, så blir du helt dømter. Damned, stender King James ensko. Takke med Jesus i det. Det er alvorligt. Det er ikke spil, og det er ikke komedia. Det er remast i alvar, det er himmel til helvete. Det om at det kommer, Jesus kommer etter en dag, og du skal dodge en dag, og ta alt i steg. Ta for du først lagt nekka træt eller brøtt nekka. Ta bøyer du bare til døma deg. Takk om at Jesus i dag og Jesu navn. Amen. Her i Johannes 14 som vi løser Janne. Her sier Jesus at han fyrir fyrirbygg var en sted til okkara. Og et sted. I go to prepare a place for you. Og så sier han at vi skulle være her som han er. Jeg ferdig fyrirbygg var et sted. A place. Og med ferdig og fyrirbygg og sted til tikkere ville komme atter og møtteka tikkum til mun sjåls, at her er her med at tid være øysene. Nei, grunnen til at jeg tror vi er her atter til at jeg var kan hukse meg at jeg vil en tur. Det er at Jesus sier at vi skal være her som han er. Vi løser her i oppenberingen til 21 at vi er kan være ikke tempel. Du vet, det var omkra brøytingar frametter og i evenløygan, altså fra tusenrøysen til evenløygan. Og når kommer til nødja Jerusalem nyer, jeg vet ikke, og i tusenrøysen. Ja. Og det som jeg sier, Janne, til lukka mykje for meg om jeg her nere eller her oppe, om jeg omgått ferdig opp her, men bare skal være sammen med Jesus her nere. Men at den allmänna dømen, så vil det noe gjør og noe himmel. Og her skulle vi også være sammen med honom. Og trøsten og i fyrra tess, fyra, atjan, til at vi skulle overvære tja herran. Til trøsten. Og her sier han også at vi skulle være her som han er, her som han er, men han er ferdig heim av fyrirbygg og sted til okkara. Hva er så til stegi? Ja, er det ikke tan bøyren vid stevnemøte? Er det ikke noe Jerusalem? Og de som er ferdig undan okkon, de er jo her nå. Tja Jesus og i himmelen. Og noe Jerusalem er nå i himmelen, men skal komme nyer ut ur himmelen som en bror nyer av hjørnet. Det er alt godt, det er alt funnesteslig. Men det brøyter ikke det. Så det er somme som vil rena, trunna, tjater av himmelen borster. Himmelen er her. God er her, men god og lampe skulle komme nyer. Og byggva tja menneskjon av hjørne, og i tusenarrujene.
Og vi skulle få vald og herredømme i byen, onkur 20, onkur 5, onkur 2, onkur 1, at styra. Her var myndlaga iver. Og vi skulle lære tjaunar. Og det nekkar ta som ikke vil fylgja Jesus og kom øyna from åren nian til Jerusalem og tilbya kongen og offra gaver og sånn ekka, så kommer Guds refsing og dømer bare kvill ut til landen, til man ikke regna kom her. Men de som ferden undan, vi kløser det her, og i 17 Korint 5, 8, og i Filippe brev 8, 23, at vi urligamen at være herren. Og så skal Herren komme nye øyne for kjøtt. Og ta skal opprøsningen være. Ta komme til høyla av vinen. Ta høyla av. His saints, all his saints with thee. Zakaria. Alla ikke gjøre til langere i øvrig ikke. Zakaria 14, skjønner og hans føtter skulle, vers 4, og hans føtter skulle standa av tøydei oppja Olivenfjallen, til hans 17 komma, som framfor Jerusalem, estanfire. Og Olivenfjallen skal klåne og mye tess, så vi er. Vers 5, og de skulle flytja til fjalladelen, til fjalladelen skal røtja til Asal. Ja, de skulle flytja, lykka som de flytte fra fyrir framman Gjerskjoltanen av døven Ossia kongsavjuta, og Herren god mun skal koma, og atler hinner høylavo vi ter. All his saints, all the saints with thee. Herren god skal koma, ta koma til høylavo nyer. Og de som tar sova og i Kristi, de skulle rysa fyrst, det vil si at tar likam skal rysa. Og ta skulle vid være ombrøyter. 4 Korint 15, 2, sier det. De skulle rysa fyrst, og så skulle vid være ombrøyt. Ja. Og ja. 4 Korint 15, 2. Einaltrus, så jeg kunne gjøre tikkun en løgndardom. Det en løgndardom, jeg husker nemlig om det, vi må passe på ikke å gjøre kristentrunna til stjøtnevysent, eller vitenskap, som bare til kloke kunne gruppe om, det for til einfalt, og det einfalt. Det einfalt. Vi skulle ikke, Jesus sier her i Johannes 14, vi skulle ikke være avrekva. Ikke lett akkurat hjertet være avrekva. Og det snakka rødder i det, og det snakka lærer, og først ut av YouTube og lort etter øtlen her, du blir forvirret. Du måste halda det til året, og de årene jeg har givet der her, hese tudju her, de slå at det fast virkelig av i 12 tomma sier meg at himmelen til, og de som fer undan okkur, de ikke av Jesus, men tar likam svevor. Her måste skilja middelen. Han tar som opprørsene, tar det likam. De som sova. Men så tar han om opprørsene, til tar Jesus kommer atter, og til samsverer vi oppenberingen av 1920. Jesus kommer og det kvite hesten av oppenberingen 19, og i vers 5 og i oppenberingen 20 hin fyrsta opprørsene. Og i fylgje av de første opprørsene skal komme bortrykkingen. Hun vil ikke æren til. Sånn kan man få seg tingene genge opp og passa. Ja, men Jesus ferdig å tilbygge en sted for dere. Og trøsten til at han skal komme, og vi skal være her som han Og ta vera vi tar en kjemme nyer, og så være ta nødja Jerusalem av hjørne, ta kjemme fra himmelen og nyer. Og her kan man säga, her kan man bokstavligt säga at det er himmel å gjøre. Og i 1000 år. Medan Kristus ræver som konger i Jerusalem. Men så endar det. Og dresjen vil løster i et stort tøyarskøy, og han får ut og vittløyer nekva tjauer. Men så kommer han allmenne daumeren, og så kommer han 17 opprøsningen, og tar det hent. Og ta vera at dei helvete leter fra seg til dei som i tøy, og dei skulle lukka framfor Guds domstol, og dei bøker var lagt opp, og et som drar navn ikke finnes skrive her, så vil det kaste i eldkjekven. Og så at han dømen, så sa han, nudjan himmel, og nudja jør,
og ta kommer avløgjen. Ja. Det er underfullt, simpelt hen, og det til at det var grøy og at det Guds ord sier. Og vet hva disse tingene standa. Og jeg kunne si at det på Guds ord at det som ferden undan, være ulikam, være ikke herren. Men det ikke, ta er ikke herren og likam, men ta er ikke herren og andan. Og det innere menneskene. Ja. Men opprøsneren når morgen skal komme, her som det deg, her som det er, som det som ferden undan, det som tar kommer nyer, ta kommer til å likam og røse opp, og det vil samøyne, og det vil gjøre til, ta evige opprøsneren likam. Amen. Løgndardomur til øyter av enskun mystery. Så I kunngjør det kunne en løgndardom. Vi skulle ikke alt sova. Løgndardomur til at det ringte feta til fullnar. Men så det vi tog profetiska, tog som framme I togene, at vi skilja det ikke alltid til fullnar. Vi kunne heva noen uttøkjelige ting, hatt er allutande, hatt er så. Men hvordan kommer det gang opp? Det kunne vi ikke skilja til fullnar. Jo, onkur kan det ikke altså onkur kan heva en teori som visst ikke være tannratta. Teori, men teologi. Men, til dømes Jesu første kom, at han skulle være født av en jomfru, at Gud skulle kalla han ut ur Egyptalandet, at han skulle komme ut ur Betlehem, og at han skulle være kallet av en nazareer. At det virker som 4 personer. Men hvordan kunne dette gå opp? Jo, vi vet det. Han var født av en jomfru. God feir hans feir, god feir gæt han i mølun av en jomfrun Mario. Og til måtte flytja til Egyptalands, og God kallet han ut ur Egyptalandet. Og så, men han var født I Betlehem. Men så flyttade han til Nazaret, og han kallades en nazareer. Jesus fra Nazaret, ikke Jesus fra Betlehem, ikke Jesus fra Egyptalandet. Men så gikk alt det her opp, og hadde bare døme om det. At ikke for det var hent, ja, men det hendte så. Det var sin sammansett. Ja, det nemlig det, det sin sammansett. Men hvis ikke til trunna av Guds år, hvis det ikke sånn. Jesus ferdig til himmels, han ferdig hjem, og han fyrrøkker en sted til okkur. Hvordan øyde han staveren? Nå ikke Jerusalem. Det nu her oppe, men øyne skal det komme nyer. Og så skulle vi genge inn her, men tar vi Jesus her, så vi tja honom. Tja honom. Og det det som han trøster okkur vi i Johannes 14, det det som han trøster okkur vi i første Thessalonikerbrev 4, at vi skulle være tja honom. Tja herranon. Hver så vegna trøste hver annan vi Jesu nåren. Hatt trøsten. Amen.